Jeg lagde jo den bua her for noen år siden. Og imellom der så hadde jeg krøssfinner imellom her. Og det første året så sto været veldig på, sånn at det ble fuktig. Så lagde jeg den hetta over. Men for det så har liksom vær og vind og regn da jobba på døra, så fant jeg ut at da kan jeg jo prøve å få dekket til i stedet. Så kjøpte jeg da karosseriplater som jeg skjærte til og har skrudd på da.
den yderste igjen. Og det synes jeg i grunnen ble ganske greit. Kanskje jeg tar og spraylakker hvitt. Men det blir ikke riktig enda. Men jeg synes det ble bra, ja.